mye penger har dere brukt på bilen? Alt for mye. Ikke noe sum? Alt for mye. Vi møtte Kristoffer Olsen på russebilen Jägermeister. Bilen med Mosterus gikk til topps da Østfoldrussen kåret årets van på russetreff i Halden. Det er en Starcraft 89-modell. Vi har jo blant annet spotter i taket her, neonlys under bilen, som er ganske fett når det, for det er en lyseblå bil, så det er jo ganske unikt i forhold til de andre Mosse-russebilene. Vi har et ganske fett anlegg. 32-tommers flatskjerm, PlayStation, miksebord til anlegget bak da. Så også data som vi spiller alt fra. Og guttene har brukt mange timer på å få i stand bilen. Det har vært en del arbeid egentlig, for bilen var rød når vi fikk den, så vi har jo måttet puste ned, og selv om pussingen ble så som så, så måtte vi jobbe litt for å få til den lakeringen og litt sånn forskjellig, så det har vært en del jobb. Det er liten tvil om at årets program er tett og variert for Mosterussen. Ja, vi har allerede vært på i Halden, der vi ble årets bil, årets van. Og vi har vært på Tryvann-treffa til nå. 24. 25. og natt til 1. mai. Så skal vi på russens dag etterpå på Tusenfryd. Så er det Stavanger til helga, og mest sannsynlig Hellerudsletta om to uker.